Ja, nå vi omtrent så langt nord så det mulig å komme i hele Spania. Vi i den landsbyen som ligger lengst nord, og det bare noen få hundre meter som skiller på at dette det nordligste punktet. En veldig skjønn plass når det fint vær. Jeg kan tenke meg at den tilsvarende uskjønn i dårlig vær. Det høyeste punktet som ligger rett frem i bildet nå, det var vi på i går med sykler opp der. Det var en utrolig bratt stigning. Nå skal vi sykle til andre siden av denne plassen for å se på fyrtårnet.